i tid for årets sommerles, og dere kan få lese så mange fantastiske bøker dere bare klarer, og til og med få premie for det. Nei! Ingen barn skal lese i sommer, og ingen barn skal få premie! Nei! Jo! Premiene mine! Folkens, fantasien kaller! Super-Randy! Powerball! Virginato! Lily Fire Dragon! Ingen kan stoppe meg! Han stikker! Hoppen, klovner! Hyperege, yes! Nå tar vi ham! Egentlig. Herregud, det er jo Jørn Hoel. Ja, det er meg. Har det klikket for deg? Jeg liker ikke bøker. Skjerp deg, se her! Oi, dette var jo kjempegøy. Kan jeg bli med på sommerles? Ja, Jørn Hoel, det kan du. Og det kan du også hvis du går i 1.–7. klasse. Da kan du lese så masse du bare orker i hele sommer, og få masse kule premier.